I dag så tenkte jeg egentlig på å sminke meg litt. Ta det i en slags vloggform. Så det ikke blir så veldig, hva skal jeg si, formelt og sånn. Jeg tror det liker litt mer sånn laid back. Så jeg skal bare sminke meg i dag, og så får dere egentlig bare følge med. Jeg har faktisk gått tilbake til den her, av alle grunner. Jeg vet ikke hvorfor, jeg har bare tenkt at den er jo nesten helt full, og jeg har jo ikke brukt den. Jeg har jo brukt den, men jeg har ikke brukt den sånn ekstremt mye, fordi jeg brukte, eller jeg har to, en original og en sensitiv. Jeg vet ikke, jeg glemte litt å bruke den etter hvert. Jeg synes den holder sminka veldig bra, men jeg skal gå inn med professional. Og den her primeren, altså ikke en primer, en aftershave, en manna aftershave. Den føles så deilig på huden, for den føles så kald og forfriskende, liksom. Så foundation jeg skal bruke er Revlon Color Stay. Jeg har liksom nettopp stått opp, så det er kanskje derfor jeg er litt sånn, vet ikke hva jeg synes om denne foundation. Den er grei, men den er liksom, dere ser den er veldig sånn tjukk. Den er helt grei, men jeg føler den blir litt mer oljet utover dagen enn hva Estee Lauder Double Wear blir, som er min favoritt foundation. Jeg synes den er veldig bra, men den dekker helt ok, den her fra Revlon. Men jeg synes den er litt sånn for tacky på huden, og den i mening, er litt sånn, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det engang. Det verste stedet å putte på sminke er jo nesa i vintertider, fordi nesa mi er så tørr om vinteren. Så skal jeg bruke concealeren min fra, jeg skal først ta på Carmex, fordi jeg ikke gjør det, så blir leppene helt forferdelig. Naked Skin concealeren min i fargen Light, nei, fargen Fair & Neutral. Jeg synes at når man tar litt for lyse concealer, så er det litt lettere å se at den streaker seg litt sånn der, synes jeg da. Concealeren blir litt styggere hvis den er for lys. Den er jo ikke for lys, men dere ser jo snart hva jeg mener, fordi her så blir det ekstremt lyst. Jeg synes det er veldig pent, fordi da får jeg liksom, da ser jeg veldig våken ut og sånn. Det blir veldig sånn fin hårlagt, synes jeg. Jeg ser jo så dev ut i dag. Så setter jeg concealeren under øya med en gang, fordi, ok. Først, se her. Helt rene børster. Det er sånn deiligste følelsen når alle børstene er helt rene. Altså, alle her er rene. Så da tar jeg mitt Kat Von D Shade & Light Contour Kit. Og så tar jeg de to fargene her. Så setter jeg under øya. Grunnen til at jeg setter den med en gang er fordi at det creaser veldig bort. Så nå skal jeg bruke litt som contour. Nei, bronzing. Dette er liksom fordi jeg sminker meg til vanlig, så det er ikke noe sånn, this perfect look. Dette er mer sånn når jeg bare skal være neutral og lett sminke. Da bruker jeg den her til bronzing. En krembronzing da. Det er Soleil Tandy Chanel. Og den lukter særlig solkrem. Da bruker jeg først den her MAC 130-kosten, som har noen stippling, sånn bitteliten stippling-kost. Da tar jeg, og så legger jeg det der hvor jeg skal ha bronzeren. Påfører det sånn lett der. Og så bare tar jeg, og så blender det ut med beautyblenderen. Altså, disse lysa som jeg har, de er ikke gul i virkeligheten, eller litt, med de her lysa. Men jeg håper jeg bare får fikse det i redigeringsprogrammet. Sånn, da ser dere med en gang at den blender veldig bra. Blender ekstremt bra. Jeg har aldri fått noen harde kanter med. Så da går jeg egentlig inn, og så lysner jeg resten av stedene med jeg vil ha lys. Tar jeg de samme fargene. Tar jeg på haka, for jeg liker å ha det lys. Nesa, og så opp i panna. Og så tar jeg mitt NYX HD Studio løspudder og pudrer hele ansiktet. Jeg tror jeg skal prøve en ny pose i dag. Jeg kjøpte den her fra eBay. Og den så så sykt fluffy god ut. Jeg tror Kristine Bremnes har den her. Tror jeg bare fordi jeg pleier å bruke den her fra Real Techniques. Den er litt sånn grovere, så jeg føler den setter litt bedre. Og den her er litt mer myk. Ja, vi prøver med den nye posen. Så da bare tar jeg, dette jeg det inn i huden. Ekstremt myk den kosen her da. Kommer en IB-hold så fort jeg har fått nok ting til å ha en IB-hold om. Jeg vet ikke helt hva jeg synes, jeg synes ikke egentlig at den matta. Veldig myk kos, den er ekstremt god. Dere ser liksom hårene bare. Da er jeg så rar at jeg går rett på bryn. Jeg gjør ikke ferdig ansiktet, for jeg liker liksom å gjøre bryna først. Bryn er alltid noe av det verste å gjøre, synes jeg, fordi det tar så lang tid, og så kreves det så mye mot. Motivasjon, ja. Konsentrasjon. Men jeg bruker i hvert fall Anastasia sin Deep Brow Pomade i chocolate.
Og kanskje mange kan si at den her er for varm for meg, men seriøst, jeg går alltid tilbake til den her, uansett hvilken farge jeg prøver. Bruker den, og så bruker jeg en kost fra Makeup Mecca, som jeg ikke husker hva heter. Eller jeg husker egentlig ingenting, fordi den er 3 eller 4 år gammel. Fyll inn. Jeg er veldig glad i brynene mine da, fordi som dere ser så har jeg ganske mye. Jeg har jo en grei form fra før. I går så fant jeg ut at, for jeg lurte på det lenge, om jeg kanskje er en sånn high sensitive person grei. Hvis dere søker opp HSP eller høysensitiv på Google, så kommer det opp masse forklaringer på hva det er og sånn. Er det derfor jeg er så følsom? Kanskje det er derfor jeg liksom ta meg nær av nesten alt. Fordi jeg gjør det. Det trenger jeg ikke å ljuge om. For det er faktisk veldig sant. Og så lærte jeg om det i psykologien, hva det var for noe. Fordi psykologilæreren min er det eller har det, eller ja, hva skal jeg si. Så tenkte jeg litt sånn, åh faen. Jeg bryr meg veldig mye om hva folk syns om meg også. Kanskje ikke noen, så mye noe mer, men veldig mye før, når jeg var yngre. Det var et skikkelig problem for meg på ungdomsskolen, for jeg turte nesten ingenting. Fordi jeg var så redd for at jeg skulle gjøre noe dumt, eller folk skulle se på meg dumt, eller jeg skulle gjøre noe dumt, eller whatever. Så jeg tror liksom at jeg, fordi jeg tok en sånn test også, om jeg er en høysensitiv person. Liksom hvis du huka 14 av punktene, så var det det. Og jeg huka 16 av punktene, så liksom. For jeg blir veldig sånn, uansett, folk trenger ikke å skrive noe frekt. Folk kan bare skrive en sånn, som jeg virker sånn på en sånn sarkastisk måte. Og da kan jeg liksom bli sånn, åh, fuck, tror folk det, liksom. Det er bare noe jeg tror, jeg vet ikke om jeg er det, eller har liksom i så stor grad, men bare kjente meg så mye igjen i det. Men i hvert fall, jeg bare følte at, oi, kanskje dette her er meg. Kanskje jeg er veldig, for jeg er veldig følsom. Det er jo egentlig det hele handler om, å være følsom. Tok et par tester og søkte opp litt i går, for at det er så mange som klager over at jeg blir så fort sur, eller jeg blir så fort lei meg, og jeg overreagerer svært. Det verste er at det er mest med folk jeg kjenner, da. Men det er ikke sånn at når du er med mennesker du føler deg trygg med, så er det deg selv. I need to be takes you home. Jeg gleder meg så sykt til jul. Jeg bare venter på 1. desember, sånn at jeg liksom kan begynne å dekorere på rommet og begynne å høre på julemusikk, og åh, det skal bli så koselig. Jeg venter også på at det kan komme litt ordentlig snø, for nå er det bare slufs. Åh, what the heck? Nå ble jeg det helt på trynet. Jeg brukte forresten den her fra Billion Dollar Brows. Og nå skal jeg bruke den her fra L'Oreal, det er Brow Artist Sculpt. Har jeg plumper nå i fargen Clear, men den her er litt liksom sånn kald farge, så jeg liker den her veldig godt å putte utenpå bryna da. Ok, så nå skal vi over til øynene. Ja, det er det det heter, øynene. Liker jeg å bruke den her for MAC, det er MAC Soft Ochre Paint Pot, og den har jeg nylig fått, så jeg er veldig fornøyd, fordi jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd med den. Og da bruker jeg en MAC 287-kost. Jeg synes det er veldig bra til å få før og sånn. Og så bare legger jeg det opp på øyelokket. Og så siden jeg bare skal sminke meg, som jeg alltid gjør nesten, så bruker jeg Coco Blend palettet mitt, den hvite fargen. Så den bare legger jeg over hele lokket for å sette basen. Denne basen ikke er så veldig tacky, så liker jeg uansett alltid å sette øyenskygge primer eller basen, for da blir det mye lettere å blende farger etterpå. Jeg har blitt veldig glad i dette palettet også. Meet Matte Trimony palettet. Den ser sånn her ut. Dette er min favorittblendingkost av alle. Jeg er bare så utrolig glad i denne. Og dette er fra Makeup Mecca, men nummeret har gått bort og alt, fordi den er 3-4 år gammel. Kjempegod i den her, kjempeglad i den. Jeg synes den er så fin til å legge i globalen med, og bare blender ut alt om en drøm. Den har noen andre orden som hater den, men jeg elsker den. Den er så god og myk. Og dette er den jeg bruker hver eneste dag. Jeg bytter aldri ut denne kosten. Den dagen jeg får bytte ut denne, åh, da må den kosten være god, ass. Så jeg bare tar Matte Loops, som er en sånn varm brunfarge, og legger i globalen. Ganske høyt opp, egentlig. For at det skal se jettebra ut, jeg vet. Og så skal jeg prøve å bruke noen blendingkost til noe annet, fordi jeg må spare litt på denne kosten jeg har nå. Den har jeg aldri brukt før, men det er en rosa blendingkost fra eBay. Da tar jeg den røde fargen, og den legger jeg også inn i globalen, sånn at jeg får
til enda varmere globalt folk. Altså, jeg vet jo da, for å være snill, men de kommenterer liksom sånn, hvorfor sminker du deg så mye? Du er så mye penere enn naturlig. Åh, hvorfor sminker du deg? Bruk mindre sminke, du er så mye penere enn naturlig, og jeg har ikke spurt. Tror du jeg sminker meg fordi jeg bryr meg om hva andre synes? Jeg sminker meg for min egen del, og det er det enkelte folk ikke forstår. Jeg sminker meg ikke fordi andre skal synes jeg er pen. Jeg sminker meg ikke fordi andre skal synes at jeg har fin sminke i dag. Selvfølgelig så vil jeg at folk skal se meg, og jeg vil jo at folk skal liksom legge merke til at jeg har sminket meg en dag, hvis jeg setter mye arbeid i det. Om jeg ikke vil sminke meg, så sminker jeg meg ikke. Om jeg ikke orker å sminke meg, så sminker jeg meg ikke. Det er helt opp til meg selv, og det er jeg som bestemmer hva jeg vil. Så jeg synes det er så sykt irriterende når folk skal blande seg opp i det der med hvordan jeg sminker meg og alt sånt der. Fordi jeg driter i andres mening. Og det er sikkert bare for å være snill og fortelle meg det der at du er så fin uten sminke. Ikke bruk sminke, men jeg har ikke spurt om det. Jeg har ikke spurt om en eneste person om jeg skal bruke sminke eller ikke. Da bruker jeg Shade & Light igjen, og så bruker jeg de her til fargene til å bronze og konturere og whatever. Jeg liker egentlig bare å påføre det veldig sånn svagt. Eller mykt, mener jeg. Så bare pleier jeg å ta litt ned nakken. Ok, og så er det over til blush. Det liker jeg å gå på neste da. Skal vi se her da. Da tar jeg blush-børsen min fra Real Techniques, så Instain Fall for this blush fra The Bone. Hvis noen lute, og så er den sånn her nede, så den er ganske fin, så den tar bare litt av den, fordi den er ganske intens hvis du får mye av den. Og så over til highlight, og da er jeg veldig glad i å bruke mitt Anastasia Glow Kit i That Glow. Oh my god, this color is like my life. Og så får jeg veldig mange spørsmål på hvordan post jeg bruker det jeg sminker med. Og det her er 114 Luxe Face Focus fra Soiva. Og da tar jeg bare de to nederste fargene her. Bubbly og Dippin' in Gold. Og jeg synes de her fargene er så fine. Og Anastasia sine highlightere er liksom, det er gold. Så se om en gang jeg får bare sånn den gløden. Da tar liksom, da får jeg vil highlighter helt enkelt. Så, det her er det beste highlighteren jeg vet om, eller som jeg har prøvd. Så tar jeg MAC Prep & Prime Fix Plus. Og sprayer hele ansiktet. Jeg synes lepper er noe av det vanskeligste, fordi what the hell am I gonna put on my lips? Lippene mine. Jeg vil gå for Malibu av Kylie lipgreiene, fordi det er favorittfargen min, og jeg elsker den. Det eneste negative er at den lipblenderen her knekker sykt fort når du spiser den, og den brukes sykt fort opp. Så, fordi den er så myk, ikke sant? Ja, det her er ekte. Jeg har to ekte, og så har jeg en fake som jeg kjøpte på eBay for lenge siden. Som jeg ikke anbefaler en dritt å putte på leppa, fordi jeg har ikke rørt den. Og det skal jeg ikke gjøre heller. Så før jeg putter på selve lipstikken, så skal jeg gå inn med Maxim Prep & Prime leppe primer ting. Og bare legge over her, for at det skal bli litt fukt. Ja, jeg liker å overline litt, fordi den ene leppa, halve leppa mi, er litt sånn mindre enn den andre. Det er litt rart å si det. Så, det her er egentlig sminka. Det her er sånn jeg sminker meg til hverdags, egentlig. Kanskje ikke fullt så mye hver dag, men siden i dag så skal jeg litt, så da tenkte jeg bare kjøre på litt. Ser med en gang at nesa mi allerede sånn. Så jeg håper virkelig at jeg likte denne videoen. Den var kanskje litt annerledes, men jeg håper det liker litt annerledes. Og som sagt, jeg er ikke noe beauty-guri, og jeg er ikke noe beauty-kanal. Dette er bare livsstil, og siden mye av livet mitt består av å sminke seg, så og siden mange av dere er jenter og liker sminke, så tar jeg også med det. Så ja, jeg håper dere likte videoen, og så snakkes vi. Ha det bra!